Hei hei folkens, ja dere her i dag også, ja. Ja, men da får dere nesten få lov å være med i kveld også da, så da skal vi ta og, skal jeg ta og ha inn hestene, for i motsetning til sist dere var her, så var det ikke, da var det ikke ute hestene, og i dag har det vært finere, mye finere vær, så da er det våre ute, så nå skal vi da ta deg inn. Det blir jo kjekt for deg, så får jeg mat og greier, så da blir det trivelig. Må vi finne en plass for å stå her. Bli med deg, henta av. Sirkla. Nå er det såpass rolig og grei og lei at jeg tror jeg skal klare det. Jeg må det og vise det til dere og ta med henne. Hei min. Ikke det er typisk, når jeg tar med det som skal ut igjen, så... Jo, da. Er du med på kamera, cirka, hæ? Ja, du var med på før. Han driver han og ruller seg, han
Rullar du dig, Florian, hä? Jo. Du, han klör dig. Det er en av grunnene at jeg har dekken på det, for at hvis det, når det er dårlig vær, det regner og det blir våt, så er det så kald stall her at det tar jo flere, kan det ta flere dager før det tørker. Alle synes visst at det klør når de holder på seg dekken når de kommer inn. Hæ? Klør det, sier Vesla. Hæ? Klør det, Vesla. Du må sette det der på. Nå har vi løsnet den der bak. Nå må jeg nesten henge deg litt opp til tørk, så er dekken hvis det har vært våt. I dag er den ikke våt, for jeg var nå ikke. Det har ikke vært nedbør. Nå har vi snakket om det i dag. Nå har vi skura og snøfnygg hadde vært det, men ikke noe annet. Åh, skal vi ta på deg da, Florian? Og dekkene på deg og Florian. Når vi har fått fôr av kyen nå, så skal vi ta og strigle noe, vet du. For det blir noe veldig kolde røyta på denne tida våre. Så blir det mye støv. Han er ikke så bra, jeg får på seg alltid. Har ventet dere på mat, ja? Hæ? Føy, det er godt, det. Det sa dere. Det er den god saken. Fikk ikke dere her? Å få litt her også. Jeg kan jo få noe annet, men... Jeg vet ikke... Sist da så ikke vi det her. Her har jeg altså en høy tørke innpå. Som vi lagret og høyer på. Så den tørka jeg høyer innpå. Det er diger vifte som blåser luft inn under herifra. Så da behøver ikke jeg å få graset helt tørt om sommeren. For det kan være en utfordring her på... disse kanter av landet. Det er jo... For som regel så sliter man å få tørt glas. Det er jo litt mer her, så kan man få ta det jo. Nå er noe den rundbalen i fora, men nå er noe det veldig tørt glas her også da. Den er jo knusktørr faktisk. Så det her er jo egentlig høy det. Men... det er jo ikke høy da. Det blir mer sånn definert som høy enn silasj, men det lukta som høy. Det er jo fint å fôre med. Det er litt triveligere å fôre med en blaut silo, for da blir det. Det er ikke så kjekt å fôre med.
Men her er det egentlig verst å bruke andre slott, for det blir jo det blir så veldig kolei. Hvor vått det blir noe dyr. Det er kraftige saker. Så da blir det liksom vått at store mengder av urin. Og så blir det veldig blaut avføring av oss. Det er liksom skittende av dyr. Og det er ikke noe særlig. Det liker ikke vi. Det tror ikke dyra liker heller. Som oppdatering med deg her nede, så er hun nå virker hun noe frisk gode tykone nå da. Hun har nå, det er vel over en veke siden vi sluttet å behandle henne for børbetennelse og mastitt, så ser noe godt ut som hun har klart seg veldig bra. Det er vi glad for. Ja, ikke sant Astrid? Ja, kikk opp på meg du. Ja. Og Belmondo er glad og fornøyd og fortsatt like sær som har vært lenge, og du er det der, ja, husker ikke navnet på, nei da, husker ikke navnet av dere selv, vet du, er ikke det gale vel, hæ? Det er gale, ja, fryktelig gale, han koser karen er fortsatt her, og de andre er ikke så kosete, nei, fortsatt ikke så veldig kosete, men han hvor den vokser ned, så skatter litt jo. Jeg tror dere så taket, men jeg er ikke sikker dere gjorde. Og en ting jeg ikke visste sist, er at jeg er så heldig at jeg får brød på butikken. For jeg fôrer jo ikke med kraftfôr, og det er jo greit å ha noe som der både du kan lokke til dyr med, men også at de har litt annet enn bare gras. Når han er så heldig han får gammel brød på butikken, så er det veldig greit å bruke det. Å utnytte ressurs på den måten. Butikken er veldig glad for å slippe å levere det inn til. Det kan jeg ikke gjøre brød eller levere inn, men det går til noen slags produksjon det også, men det blir i hvert fall her blir det i hvert fall satt pris på, både av kyr og høne og hester. Det var vel glad i det den tiden vi hadde sauer, og så var jo det jo glad i brød. Så det er alle dyr liker brød, det er ikke alle, men det er fleste dyr. Til og med en katten min og myrull, så kan tjafse på litt bort fra brødbitene av og til. Det er jo fortsatt å se. Men det er
i avfall av å ta imot brød, for det er jo mye brødposer og sånt. Det er sortering, det var litt fint. Det er veldig fint i fettedunken. Vi må sortere ut alt som blir til skall. Med oss og se hvor glad det er i brødet. Ta med bøtta her, som jeg har å bruke som kamerastativ. Tror du man gir den inn, eller? Skal du snøde her da? Ja! Skal du det der er så godt! Det er så godt! Det skal du. Og der her nede også, det er jo veldig glad i brød da. Skal vi se. Litt av vanskelighet å både filme og gjerne, men alt går, vet du. Jeg skal få litt mer også. For vi har en del å få i deg. Og i disse tider her så hentet vi bare en gang i... Jeg glemte den igjen, ja. En gang i veka. For det bør ikke fare på butikken mer enn han må i disse tider her. Da er det best å spare. Se på minst mulig butikkturer. Så vi... utsett også for meg smitte med strengt at det er nødvendig. Da vil vi se. Stopp. Det kan bli en liten utfordring her, men... Hønsa var glad i brød. Jeg bruker ikke å gi deg skalken, for den er jeg egentlig ikke så veldig glad i. Jeg blir bare riggal igjen, og så er den uheldig da, så kommer det råtte å ete i stedet, og det er ikke noe. Det er ikke nødvendig. Det er nok mat jeg får tak i hvis jeg vil på en gal. Så det er en annen prøve å unngå at jeg får tilgang på mat. Noen av disse katterne jeg har, i hvert fall han store pus, han... Så Sverre er veldig effektiv og et råttejeger da. Det er jo på godt og vondt, for han synes jeg er en dårlig jeger, så han bruker å ta med seg råtter inn i huset og slipper deg levende. Så da blir jeg som begynner å gå på jakt etter råttene inn i huset. Og han står og ser på, og jeg tror nok han synes jeg er en forferdelig dårlig jeger altså. Han ser litt mistruisk på meg, men... Se på meg med litt... Ja. Se vel med medvink på meg, den dårlige jegeren er. Så det er jo... det er jo litt morsomt da, for meg da, å bli utsatt for sånt, og være dårlig jeger, men... Jeg er jo ikke noen jeger i annen forstand heller da, så... Da er ikke det så farlig at vi kaller dårlig jeger. Det må ikke det brød for den Florian nå, vet du. Prøv at det er litt opp brød da. Slik at det ikke det... Det ikke blir alt for store biter. Så vi... Ikke sant du, Syrtla, det er godt med brød? Men du synes det er godt med høy, ja du, Trøy. Ja. Du synes det er godt med høy, ja du. Ja. Det er godt med høy. Florian, han synes jeg har godt med brød. Veldig godt med brød. Jeg er vel egentlig veldig glad i mat. Han er
den største matvraken av det her er vel hun Vesla. Hun tror jeg kan gå over, ja, hun kan gjøre ganske mye for å få tak i maten. Hun er litt ekstrem ivrig der. Og det er jo litt trasig av og til. Hun må passe litt fingre og sånn når hun mater henne. Jeg vet at det er sommer som gir hele brød til dyra med kyen, men jeg synes det er greit å dele litt grovt opp når jeg har litt lettere å få tak i det. Så kaster jeg det veldig ut av det. I begynnelsen så brukte jeg å skjære opp med kniv. Det var faktisk nesten mer tungt enn å rive opp. Så prøvde jeg en brødskjære med han, altså sånn sveiv, brødskjære, sånn med sveiv. Det var nesten enda verre. Så det letteste er faktisk å rive det sånn som det her. Altså det letteste har det vært uten hatt en eller fres eller sånn. Gulerot-raspemaskiner, eller kålrot-lenser, eller et eller annet greier som trengs, eller noen sånn kålrot-skjærer. Den har det kanskje godt an å bruke, men kan ha plass å ha den stående her nå. Bare for å skjære opp med brød. Kan som så si at jeg har maskinen til alt, men har jo litt begrenset med plass også, så det kan være greit å ikke ha alt å fylle opp med. Men, men. Hører du at jeg har lyst på mer brød? Ja, jeg har lyst på mer brød. Ja, jeg har lyst på mer brød. Ja, det er gode saker. Det er det. Det er godt. Åh, så godt med brød. Ja, så godt. Dere skal vel snart begynne å kalve, dere. Ja, forhåpentligvis ikke absolutt alle her, men de fleste av dere skal ha kalv. Og det blir bra. Det blir kjekt. Det blir kjekt med kalva. Ja, det blir kjekt. Ja, stas det. Det blir trivelig. Så vi nå. Det er litt spennende med kalving av og til. Ikke alltid det går like bra, men som regel har det vært veldig bra her. Ikke få uheld opp gjennom året. Og siden jeg ikke gir krafthår, hverken til okser eller kyr, så er det der grønne bøtta her, det er sånn vitaminblokk. Så kan jeg sleike det i seg, og det her er tygne på denne her, ser jeg så. Og da får jeg i seg mineral og salt og litt forskjellig i den der. Kyen har en sånn her nede, jeg vet ikke om han er... jo da, vi ser den der borti. Den har vel veltet, han ligger borti kroken der. Så det er nå. Og får i seg de vitaminer det jeg trenger for. Det kan være litt skummelt å ikke gi deg noe sånt. For da kan jeg jo få vitaminmangel, og det er jo ikke bra. Mangelsjukdom er ikke noe. Hverken for dyr eller for folk. Og variert kosthold for folk er viktig, ja. Variert kosthold for dyr er viktig. Så jeg da, som jeg sa i sted, så er det litt røytere hestene, og da er det litt greit å litt greit, du må nesten strigle der, og
Da er det jo først noe som skal strigle med. Ta det med seg inn. Og begynne å arbeide med det. Det kan være det med å ta meg i jakka, for det blir varmt igjen. Jeg får for mye klær i dag. Ja, ja, det er ny den også. Som regel så fryser... Nei, det skjer meg for mye i fjøsen. Det skjer meg der. Som regel så har jeg godt nok med klær. Skal vi se her. Vi kan stille dere da. Dere kan se på mens jeg... Strigler en hest, det vel noen tanker som å forflytte støv fra hest til strigler. Ikke sant du? Hva er det for noe ditt da du, Florian? Florian han er lynxhest. Så det er en gammel norskrase. Og hun syltet er jo ikke, kan ikke kalle et gammel norskrase, for det er jo en islandshest. Kan jo bestride at Island er jo på en måte gammelt norsk, men det er nok ikke en norsk rase for det. Og hun, Versla her, hun er nok i ukjent opphav, født på jern i sånn halvvild ut på, på et eller annet plass som jeg ikke vet helt hvor var henne. Jeg har bare fått vite av det jeg kjøpte henne som treåring. Og da hadde jeg levd et par år ute på jern, sånn halvvild. Det er jo, så hun er ikke så veldig tann, men nå er jeg... For å vokse to år ute i halvvild tilstand, så er det jo ikke så verst da. Men jeg har ikke helt fått tempel og skikkelig til å bruke det nå, dessverre. Vi har i hvert fall fått vekk det aller, aller verste. Det er jo fint. Det er litt igjen. Sånn for å forklare her, så... Jeg er 1,95 høy, så hvis dyrene mine ser litt små ut, så er det vel hele de som er relativt stor. Så det er jo ikke store hester, skråstrekk, ponyer jeg har da, men... Hun er vel 1,43 hun syrte her. Og de to andre her, de vet jeg faktisk ikke, jeg har ikke målt. Det er nok litt en 38, eller noe sånt. Florian og Versla, 1,15, vil bare sånn tippe. Mankehøyde, hvis noen lurer på hva det er. Så er ikke det klok mellom ørene vi snakker om hest, for da blir det litt høyere. Men det er det høyeste punktet når hesten har hauet ned, så det blir jo noe sånn der.
Men det vet vel de fleste som ser på dette her da, men hvis det var noen som ikke visste det, så fikk de vite det. Så har vi nå fått gjort litt i dag også. Og da har vi nå både litt svett og støvete og fin vi da. Det er sånn det skal være, det er et godt tegn. Da vet du at du har gjort nå. Når du er svett og skitten og ferdig, og dyra er regnet en del. Det er alltid bra. Nei, men da er vi vel stort sett ferdig i fjøsen for i kveld, og dyra deg er glad og fornøyd, håper jeg. Er dere glad og fornøyd her? Hæ? Er dere glad og fornøyd? Dere er i hvert fall interessert i at jeg prater her, så er det spennende. Jeg kjekker jo litt selskap her inne. Ja da. Ikke bare etter mat og nei da. Er du litt nysgjerrig? Ja. Jeg er litt nysgjerrig. Ja, ja. Nei, men da vil jeg takke for at dere orket å se på meg en gang til, og dere har en god kveld eller god dag, alt etter hvor tid dere ser dette her.